اما اتنا باب شركه كي نرويجيه معاني نجبو رحله اري اما قال لك كيف خوشنا ابو دجارة مدينن ابو دجارة متين رحله وام قال لك كيف خوشنا مقش باب دور انا هوالن وهم جي ام العالم زمان نرويجي جي ام فيردن وام قال لك مبسوطن Jeg tror dette opplegget er viktig for veldig mange av deltakerne som jeg har snakket med. Blir da sendt på asylmottakene og skolene. De kommer hjem, og etter de når de kommer hjem, så blir de sittende. Det er vanskelig fordi de sosialiserer seg med norske folk, fordi at de kan ikke språket. Og dette her det blir da en inngangsarena for disse stedene også. رحلات خوش بم دکتر صیدام آسیا مخوارن خوار مشوی خوانا سوری چکر